seriøst bare vent litt her. Jeg må bare gå ut herifra for så sykt angst av ungene der, altså. Han vil meg noe. Ja, så får han jo bare ringe meg. Å, herregud. Kødder du, eller? Jeg hadde fått så sykt angst, jeg, altså. Nei, jeg hadde fått så sykt angst om noen ringer meg. Jeg hadde gått over voicemail. Klikk deg inn på www.f.f.o.s.h.s.a. Foreningen for å ha så sykt angst.no og bli medlem I dag. Og ingen grunn til å få helt syk angst. Det helt sykt gratis og sykt uforpliktende å bli medlem. Snakk om den syke angsten din med flere som også har en syk angst. Du ikke alene.